Men det var veldig godt å være på Færøyene igjen. Og vi har gledet oss å komme hit. Vi har vært spent, og vi har kjent at vi skulle dra. Og vi har hatt en veldig travel sommer, hvor det har vært mange stevner. Og vi har fartet rundt både i Danmark og Sverige og Norge. Og nå er vi her. Og vi har kommet til siste kvelden for denne gang. Men hvem vet om vi kommer tilbake igjen? Og Gordon har hatt mange store temaer som han har løftet fram, og vi vet jo at det er temaer som noen ser sånn og noen ser sånn. Men Gordon er alltid frimodig på det han ser og det som han tenker. Og så er det åpent for andre hva de tenker. Men Bibelen sier, og det er viktig at vi holder oss til Bibelen og hva den har å si. For vi kan være så foruttatt på mange ting, men så glad for det at det finnes en himmel, og at vi har en fremtid og et håp, og at vi kan få tro at Jesus når han kommer, venninna mi, hun sa det at nei, sa hun, når Jesus kommer så henter han det som er sitt. Og han gjør det. Han henter bruden. Den som har blitt merket med han, og som du er hans. Jeg har lyst til å fortelle et vitnesbyrd, ja. Men jeg har opplevd det noen gang som har merket meg siden, og det har jeg lyst til å dele med deg. Det er sikkert et annerledes vitnesbyrd. Men Gordon og jeg, vi var forstanderfolk i Drammen. Og så var det en venninne av meg som sier at under bli med til Oslo, for der er det en sånn lørdagssamling. Og det kommer en dame fra Sverige, og er veldig fin. Ja, kanskje jeg skulle. Det var ikke så ofte jeg hadde anledning til å være med. Og så dro vi nå da. Og kommer dit, så hadde hun tema om Den hellige ånd og nådegavene. Og det var ikke så ofte jeg hadde hørt noe om det. Jeg var litt spent og tenkte at Jesus hadde noe for meg den dagen. Men så talte hun, og så etterpå så sier hun, er det noen, så spurte hun ut i salen, er det noen apostler her? Tenkte jeg, det er jo ikke én. Jo da, det var mange. Er det noen profeter? Og jeg var så spent, så tenkte jeg, er det noen profeter? Jo da, det var mange. Og sånn holdt hun på til det ikke var noen igjen, og jeg tenkte, Jesus, når skal jeg rekke opp hånda mi? Når var det min tur? Og jeg fant ikke ut det. Men jeg diskuterte med Jesus da jeg satt og sa det at jeg er jo kona til Gordon. Jeg må jo vite når jeg skal rekke opp hånda mi. Men det var så vanskelig, jeg fant ikke ut av det. Og så kom jeg kom ikke anfektelse, men på hjemturen så ba jeg at Jesus, du må vise meg hvem jeg er, og hvis det var noen nådegave, eller hvis du må vise meg, Herre, før jeg kommer hjem til Gordon. Tror du Jesus svarte meg? Ja, han gjorde det. Men du vet ikke hva han svarte. For jeg satt på bussen hjemover sammen med venninna, men hun fikk ikke kontakt med meg, for jeg satt og ba. Og jeg sa, Jesus, du må fylle meg. Og så hører jeg, han sier i mitt hjerte, du er en duggdråpe. Hæ? En duggdråpe? Det var ikke mye. Ikke en vanndråpe engang.
jeg kan vel ikke komme hjem til Gordon og si at jeg en duggdråpe. Og så var det at jeg møtte en av eldstebrødrene på vei hjem. Så sier jeg, Sverre, du må hjelpe meg. Jeg har vært inne i Oslo på et møte, og jeg har hørt om nådegaver. Men jeg visste ikke når jeg skulle ta opp hånda mi. Men Herren sa at jeg var en duggdråpe. Nei, men Unni, så fint. Nei, det var det fineste jeg hadde hørt. Og jeg så på den og tenkte, var det det? Ja, sånn. Duggen, den avspeiler himmelen. Og han la ut for meg hva duggen gjorde. Og jeg grunnet veldig mye på det med duggdråpen. Jeg tenkte, Herre, du får undervise meg, du. Så kom jeg på gamlehjemmet og skulle ha nattvakt. Og så når jeg kommer dit, så sier hun som skulle gå av vakt, Unni, du må gå inn til Tora. Hun venter på deg. Tora var 92 år, og hun var prestekone. Og så, vi hadde jo denne runden mette før natta, og så gikk jeg inn til Tora, og så, det var godt du kom, Unni, sier hun. Så sier jeg det at, ja, hva tenker du på, Tora? Du skjønner det at jeg ikke frelst, og jeg kommer til å dø i natt. Så sa jeg til henne at for det første så du frelst. Det vet jeg. Og jeg tror ikke du kommer til å dø i natt. Men så fikk vi en veldig god samtale, og vi ba til Gud. Og i det jeg går ut av døra, så går jeg forbi sånne tunge burgunderrøde gardiner, sånn fløyels. Sikkert når Tora hadde hatt på prestegården, som hun hadde tatt med seg dit. Og når jeg passerer dem, så hører jeg duggdråpen. Og hvis vi mange duggdråper, så blir det spor etter oss. Den hvete marken. Det står i Bibelen at står i Jobb 29:19, at jeg vil spre mine hender ut, så nattens stugg, mine grener, står det, så nattens stugg kan falle på den. Vi avhengig av himmelens stugg over vår liv, så vi kan ha noe å gi. Derfor så vet Herren selv hvordan han vil forme oss, hvordan han vil bruke oss. Hvordan han, hvis du tenker deg om, så tok han alt sammen helt ned for meg. Alt stresset ble borte. Alt jaget. Jeg kunne bare få være innenfor Herren. Han ville la duggen sin falle over meg. Så kunne jeg bare få lov å være. Og det samme med deg i din hverdag, hjemme eller på arbeid, hvem du mann eller kvinne, så trenger vi den duggen fra himmelen. Til å falle på våre grener, så vi kan bli brukt av Herren. For det det vi vil. Jesus kommer snart, og det mange som vi vil ha med til himmelen. Før jeg kom her, så vi bor ganske høyt, Gordon og meg, og vi ser utover noen bondegårder, og rett foran så det en kornåker. Og rett som det var, så gikk jeg bort til kornåkeren og til vinduet og så på kornåkeren. Og jeg tenkte, skal ikke bonden høste dette snart? Tenk om det blir regn da? Men bonden visste akkurat når kornet skulle inn. Og en dag var det borte. Så hadde han høstet det. Men jeg fikk også når vi skulle dra hit, ut på arbeidsmarken dra, hør hvor høstens Herre kaller. Og det vi som høstfolket hans, det du og jeg. Noen venner av oss, de driver sånne de selger jordbruksmaskiner. Skurtreskere, vet du hva det Ja. Og traktorer og alt sånn. Og det redskaper som
De klare for å høste korn. De klare for å pløye. De vet hva de skal gjøre. Sånn det med deg og meg. Vi Herrens høstfolk. Og du og meg kan være den lille duggen som veter et hjerte. Som hjelper et menneske. Det duger. Må Herren velsigne deg. Og så vær frimodig der du Det lille, det ikke alltid det store. Det lille vitnesbyrdet om Jesus. Amen.